Hei! Så før denne ukesrollen starter, så har jeg en liten mention her til my one and only idol of Sweden, som jeg har vært trofast samarbeidspartner med siden, ja, i et par måneder nå, og jeg er ekstremt fornøyd. Så jeg skal bare vise dere et par ting jeg har mottatt denne måneden, og så skal jeg også dele en rabattkode med dere, så følg med! Så det første er det her dekselet her, som jeg har siklet på i 2 måneder nå, siden det kom ut. Jeg synes det var sykt fint. Det er lilla, og jeg elsker jo lilla. Altså, dere som kjenner meg og vet hva jeg liker, så elsker jeg lilla. Pluss denne popsocketen her, eller ring, jeg vet ikke, det er jo ikke en popsocket, men det er en sånn ring-ting til å ha på dekselet. Så den var sykt fin, fordi jeg vet ikke, den er liksom spesiell, fordi den har liksom sånn steinaktig på, så den er ikke sånn kjedelig og svart bare. Og så har jeg nemlig bestilt meg en vannflaske igjen. Jeg bestilte jo en vannflaske sist gang, og jeg var så sykt fornøyd, fordi den holder kullen på vannet, eller hva enn du har oppi der, så bra og så lenge. Så, så det her er en collaboration med Glacial. Så Idol of Sweden har da samarbeidet med Glacial og laget masse forskjellige flasker i disse designene som Idol of Sweden har i deksler og sånne andre ting. Så jeg synes den her bare var sykt sleek, fin, basic, fin. Ikke noe sånn der crazy madda. Bare naturlig og fin. Og den matcher da med den ring-socketen her. Og så bestilte jeg ikke det her, men jeg fikk med da et deksel som da matcher denne og den socketen. Så det ser bare sånn her ut. Bare et svart marmordeksel som jeg elsker. Og som sagt så har jeg da nylig ny mobil, så jeg har iPhone 11 Pro. Så da trenger jeg jo flere deksler til de her, så det var veldig fint at jeg fikk med den også. Bestilte jeg også en skjermbeskytter, fordi den andre jeg hadde, den ble vel knust til slutt, fordi jeg mistet den i bakken eller noe. Men skjermen min ble ikke knust. Så jeg har på skjermbeskyttelsen på mobilen nå, og jeg er veldig fornøyd med det. Det funker akkurat som det skal. Og så det siste jeg bestilte var en sånn car mouth, car vent mouth. Så jeg kan sette da den her på i bilen, som der, i den der ventilasjonssystemet, eller hva det kalles. Fordi jeg legger jo bare mobilen min liksom i handskerommet, eller hvor enn hva man kaller det. Jeg legger det bare et sted der tilgjengelig å ha den, og da kan jo mobilen dette ned og holde på, vet du. Er det den her som du setter fast her i den ventilasjonssystemet, og så setter du bare mobilen din sånn her, så sitter den fast. Så hvis dere bruker koden min Amalie15, så får dere 15% rabatt på kjøpene dine hos Idol of Sweden. Så det vil du ikke gå glipp av. Det var det jeg skulle si, og klippene til IKEA-turen forsvant. Så det jeg egentlig bare skulle si på det, var det at vi dro på IKEA, og vi følte alle forhåndsregler. Vi tok antibak så ofte som det var en sånn antibak-stasjon der inne. Vi holdt oss unna mennesker. Poenget er det at jeg vet at kanskje folk reagerer på at jeg dro på IKEA, men det var ikke så mange mennesker der, og vi holdt oss langt unna de som var der. Og vi tok ikke på ting og sånn, med mindre vi skulle ha det, så det var egentlig bare det jeg skulle si. Og så håper jeg dere liker ukesvloggen, så får vi bare hoppe inn i det med 1, 2, 3, let's go! I sitt rette habitat. Ja, men de var litt mindre, de her. Er det ikke den her, da? Selvfølgelig er Amalie der hvor det er salg. Krus, 7 kroner. Fattig. Fattig, du sa jeg. Men jeg trodde den der melkevispetingen skulle være her. Der er sånne. What's up? Antibak. Nei, begge hendene. Nå er vi hjemme. Ok. Hei, hei. Ok, liten håp. Hvordan kan vi gjøre det her? Her er det en solk. Og jeg gidder ikke. Og såpedispenser. Dette her er antiskolutter. Elsker vi har. Masse giris. For jeg elsker duftjus. Og en sånn. Puttet jeg skal ha kapasier. Lyspære. En ny av den jeg har i stua. Puttetrekk til stua. Som er litt neutraler. Så tenger dusjen. Til å ha såpe på. En annen ting til å ha på badet. Så ha ting på. Vine greier.
kledninger som jeg skal ha på kjøkkenet, fordi det de spottene som der jævlig dårlige. Liksom. Det klart, for jeg har ikke hatt før. Og så det masse planter, en sånn og ingen tarsotsi som jeg får lage selv, fordi jeg har ikke sånn. Kom igjen! Kom igjen! Ryer jeg har på kjøkkenet, lysbærer jeg, men jeg trenger mye av på rommet. Sånne ting til å smykke i og sånt, masse fake planter. Jeg bare setter opp nå, og så viser jeg dere etter hvert. Sånn, da tenkte jeg å vise dere litt hva jeg har satt opp. Excuse my Trine. Så her er Rya, som jeg kjøpte meg til å ha på kjøkkenet. Så det ser liksom litt mer romslig ut her da. Og så kjøpte jeg jo noen av disse kaktusene her. Vi har satt den der også. Og så det LED-lyset jeg egentlig skulle ha over under der. Det lyste jo ikke hvitt som det egentlig sto. Så da ble det over senga. Men da ble det jo litt party i senga her også. Det er jo hyggelig. Og så bytta jeg pære til en som er sterkere. Så nå blir det full flombelysning her. Nå ser jeg faktisk meg selv, og kan lese en bok her. Det har vært alt for dårlig lys her tidligere. Det var deilig. Er det noe annet nytt? Jo, så hang jeg opp den planta her. Jeg vet ikke om den kommer til å henge her, men den henger her nå i hvert fall. Så setter Milla sammen den der, som jeg skal under skrivebordet mitt. Her setter jeg noe lys, sammen med den planta der. Sitt står der. Du må kjøpe en ny knotte faktisk, fordi de går ikke inn. Eller hvis du har noen skruer. Har du prøvd å banke? Ja, så meg. Okay. Og så kjøpte jeg den lille her til å ha småtteri og ringer og sånt. Nå ligger det bare mye oppi her. Pluss den her til å ha telys i, for jeg synes den var litt søt. Og så har jeg ikke så mye søtt, jeg har bare sånn urban. Og så satt jeg den vingreia her. Jeg tror ikke jeg kommer til å ha den stående akkurat her, men jeg har ikke noe sted å ha den enda, så da blir den der da. Rotete og fint. Er det noe nytt her? Nei. Jo, putetrekka. De var litt for store, så rommet ikke hele puta. Og så er den litt skrukte, men det er dritvig. Men ja, sånn ser det ut her nå. Litt mer lyst og fint. Så er det viktig å ha blå, litt blå puter. Litt blå detaljer, fordi for det første, kjøkkenet mitt er blått. Det bildet der er blått. Og det bildet der er blått. Du får fikse, jeg kan, neste gang jeg er på IKEA, så kjøper vi de knottene, men nå tok jeg en annen knott, så det er ikke alle knottene på, men de går. Men går ikke det bra, da? Ja, så langt. Jeg tar den nederst, og så fikser jeg knottene til deg senere. Nei. Herregud, det går bra. Du. Der. Der, ja, ja. Jeg må vise badet. Ok, så nå har jeg skrudd av de lysa der, fordi det her er gangen min. Jeg ville at det skulle være litt mer kos. Så jeg bare satt en til av den her, som jeg kjøpte i dag. Her. Jeg vet ikke helt hvordan jeg kommer til å gjøre det. Jeg tror jeg kommer til å flytte den inn på et annet sted, men jeg har ikke bodd enda. Som er et problem. Derfor ser kroken min sånn her ut, som egentlig skal være studiolys og sånt skal stå inn i der. Så, og litt treningstøy og sånn, og utstyr. Men nå ser det sånn ut fordi jeg ikke har bodd enda. Det er under bedringsvei, men det tar satans lang tid. Så har jeg bare skrudd på litt lys her. Så nå vet jeg ikke helt, det ser litt koseligere ut, selv om det er jævlig mye rot i den gangen her, på grunn av det her sekk med klær jeg ikke skal ha mer, som jeg skal gå ut med etterpå. Søppel, baggen til Milla. Men, the bathroom! Ok, jeg skal jo på lyset her da. Så det ser litt sånn rotet ut her, fordi jeg vet ikke om jeg kommer til å ha den her. Fordi jeg vet ikke helt, det er liksom samme type greier som den jeg har i dusjen her. Her har jeg liksom bare de produktene jeg pleier å bruke i dusjen, som står her. Det er en veldig fin løsning egentlig, også barberhøvel og forrige og sånt der. Så hang jeg en av de mange plantene jeg eier av den fake røde her, hang jeg i dusjen, fordi det ga det liksom urban feeling. Og så bytta jeg, for den her hadde jeg egentlig på toppen her. Så da satt jeg den i dusjen, og så kom jeg til å kvitte meg med den, eller bruke den til noe annet. Men sånn ser det ut til. Dusjen er liksom helt grei, men jeg vet ikke. Så her, så har jeg enda en sånn her. Den kan jeg ha telys i, eller sånn småtteri. Så har jeg bare et lys. Feilet, jeg flyttet litt på det. Det der sto egentlig der. Men ja, og så kjøpte jeg den her fra IKEA i dag. Jeg skulle ønske den var svart, egentlig. Men det ser ikke så grent ut som jeg trodde det kom til å gjøre. Så her har jeg bare alle produktene jeg bruker hver dag. Jeg bruker ikke alle de jeg har hver dag, men de produktene jeg bruker mest da. Jeg må sikkert legge vekk noen av det her, men her oppe er det serum og dagkremer og sånt. Og så er det mer sånn rens og toner og olje og sånn mørk dairy. Og så kjøpte jeg den planta her som er på en måte samme greie som den. Bare at den her er litt lysere, så det ble liksom, vet ikke, litt finere på en måte. Og så såpedispenseren er her med et sånn random lys. Så nå håper jeg det blir litt mer clean her, men skittentøy ligger fortsatt her. Vi får bare gå. Og så her har jeg bare puttet selvbinding og sånt. Jeg må ha et bedre organisasjon i den. Og så har jeg ansiktsmasker her. Og så tannkrem og tannpirker og astma-medisin der. Men badet mitt er et litt kaos fordi det er veldig lite. Det er stort nok for meg, men det er ganske lite. Som betyr at det kommer til å se jævlig ut uansett hvor mye
dritt jeg trykker inn her. Men jeg liker den delen her. Kanskje ikke så mye den der, men jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre enda. Det kommer til å bli mye bedre når jeg får bod, sånn at jeg liksom kan rydde unna ting jeg ikke skal ha mer. Ser du ut her nå i hvert fall? Ikke så gærent. This is an overall look at my apartment. Altså, kjøkkenet mitt er jo helt blått. Det er jo kjemperart. Det ser ut som en hytte, egentlig. Sånn sommerhytte, men sånn får det bare være, egentlig. Or so be the party på mitt rom. Så nei, det blir nok bedre her når jeg får bod, så jeg får gjort unna ting jeg ikke trenger mer. Men, eller som jeg ikke trenger å ha fremme her. Inntil da, så får man bare jobbe med den plassen man har. Men nå er klokka 7:55. Det er fortsatt lyst ute, og vi koser oss. Ja, ja da. Nei, kos fint, ja. Hei alle sammen! Oi, shit. What a voice. Hei, alle sammen. Velkommen til Bear, til min kanal. Vet du hva? Nå er det to onsdag. Shit. Ja, nå begynner jeg å miste det, faktisk. Det er onsdag. Jeg, Simon og Midla, så på sofaen i natt også. For de var jo her i går. Nå sitter jeg bare og spiser litt jordgubbe. Og klokken er 4:30. Så jeg tenkte å jobbe litt nå. Redigert ferdig ukesvloggen og sånt, og la ut den til morgen i dag. Og så var jeg en kjapp tur innom Farmatredet. Jeg vet at det ikke er det lureste å gjøre nå, men det var ingen der. Milda og Simon skulle kjøpe en bukse. Så da kjøpte jeg meg 3 ting. Det ene er en vin. Første vinen jeg har kjøpt i denne karantene-greia. Første alkoholen jeg har kjøpt i denne karantene, eller denne koronatiden. Og så kjøpte jeg meg, jeg kan vise da. Altså, jeg er så tørr, for jeg har brukt så mye antibak. Det er sjukt. Jeg skal vise det ordentlig. Men extensiona er ute av håret mitt nå. Herregud, se så tynt og jævlig hår jeg har. Da kan dere kanskje skjønne hvorfor jeg bruker extensions. Fordi det håret... For det første, så var det, altså nå er det tynna ut da, så det er klippt opp og tynna ut og sånn, for at når jeg har extensions, så skal det passe med, altså det skal blendes fint inn. Og jeg skal ta extensions igjen med en gang frisøren åpner og jeg får time, men nå orket jeg det ikke mer, for de hang og slang og rullet seg rundt, og da tenker jeg at hva faen jeg greier meg uten, og det er ikke sånn at jeg hater det, det er bare det at det er veldig uvant og veldig sånn... Hjelp. Men i hvert fall, extensionen er ute. Tusen takk til dere som ga meg tips om hvordan jeg fjernet limet som satt igjen i håret. Det hjalp veldig. Jeg brukte babyolje da etter jeg hadde tatt av de. For jeg fikk sånn der løsningsmiddel fra frisøren for å ta ut extensionen. Milda hjalp meg med det, som jeg setter sykt stor pris på, for hun brukte sikkert 2,5 timer til sammen med å ta det ut og da fjerne limet i dag. Og så fikk jeg tips da at de resterende limklattene som satt fast i håret mitt, det hjalp å bruke babyolje, og det hjalp det. Så tusen takk for tips, det setter jeg sykt pris på. Åh, nå skal jeg vise deg hva jeg kjøpte. Gina har fått sånne sykt søte singletter. Det er veldig stretchy den da. Det er en sånn cropped singlet som er sykt fin, og jeg elsker det. Altså sånne basic plagg trenger jeg mer av, fordi at da er det veldig enkelt å style liksom ikke så veldig basic klær, hvis du skjønner. Og så kjøpte jeg meg faktisk en bukse fra Big Book, og for det første, jeg shopper aldri på Big Book. Jeg har ikke shoppet der siden morgens tid og dag, men så jeg de buksene her, og da var jeg sånn, fuck, de var faktisk veldig kule. Så fikk jeg 100% avslag fordi at I became a member. Så de ser sånn her ut. Vent da, det er wide high waist wide leg. Den ser sånn ut. Altså, hvor kule bein er det ikke på den? Hallo, liksom. Mest sannsynlig skal jeg ut og spille basketball etterpå. Bare for å være ute og nyte fine været, for det er sykt varmt i dag. Det er 17 grader her nå. Ja, så nå skal jeg bare redigere og sånt, og så sier jeg fra når det skjer noe nytt. God torsdag. I dag så våkna jeg, som sagt, altså dere vet jo når jeg står opp rundt 8-9, ikke sant? Så det er et møte med samarbeidspartner, og så nå er klokka snart 11 på dagen, og jeg nettopp har vært og hentet en pakke. Egentlig to, fordi den ene her er fra Wish eller noe, så jeg kan vise deg nå. Men hovedpakka som jeg gleder meg til er... Denne! En ordentlig blender. For jeg hadde en sånn der liten shitty blender til 200 kroner fra Klaas Olsson eller noe, som har funket fint i 2 år, men for en måned eller 2 siden så sa det natta. Og da har jeg måttet bruke stavmikseren min. Så jeg kjøpte den på nett, tror jeg. Yay! Åh, jeg har aldri hatt en ordentlig blender før i hele mitt liv. Så her skal den se ut. Satan, den var ikke liten her. Den var ganske svær og heavy. Jeg trodde den ikke skulle være så svær. Ikke at det er dumt da, men... Det var ikke noe sted å ha den her da. Den var jo litt større enn jeg hadde trodd. Jeg trodde den skulle liksom være sånn her til sammen. Så jeg får finne ut hvor jeg skal ha den da. Og så tenkte jeg å vise dere hva jeg har oppi denne. Åh, det er en t-skjorte med sånn hull her, og en sånn her. Skjønner dere hva jeg mener? Altså, den var jo ikke noe gæren. Halloi. Til å være Wish, så ser jeg ikke den her var noe gæren i det hele tatt. Det er kanskje litt gjennomsiktig, men... Hovedpoenget for hvorfor jeg dro på IKEA var egentlig for å kjøpe meg nytt skrivebord. Fordi det her skrivebordet har jeg hatt siden jeg var 30.
11-12 år. Og jeg har tatt det med meg fra Re. Helt jævlig. Og det er så stygt. Altså, det er et helt greit skrivebord når man ser det sånn her. Men hvis man ser på hvor mye dritt, hvor mye neglelakkflekker, hvor mye som ikke går bort når jeg skal vaske her. Det var totalt utsolgt når jeg var på IKEA nå denne uka her. Det er dette skrivebordet her. Best å dusj. Dette har jeg veldig lyst på, for det er mye smalere. Det er plass til mye oppi her. I dag, altså for det første nå er klokka 17:30, og det jeg har gjort i dag er at jeg har rydda klesskapet mitt. Filmet video, redigert video, nesten ferdig, og det er vel egentlig det jeg har gjort i dag. Og så har jeg lagd meg smoothie. Altså jeg har ikke ryddet her, altså nå tullet jeg fælt med å si at jeg har ryddet hele klesskapet mitt. Altså jeg må begynne å snakke sant når jeg skal snakke. Jeg har i hvert fall ryddet denne, som er t-skjorter-skuffen. Genseskuffen, det ser ikke så ryddig ut, men altså hvor mye plass får man i de her liksom. Bukseskuff nummer to, treningsskuff, pysj og koseskuff, sommerklæskuff. Det er litt sånn vanskelig, fordi det her er sånn der organiseringsskapgreier fra IKEA. Har jeg ryddet inn i her? Ikke så mye her, men jeg har hengt opp litt sommerkjoler og litt sånn ting her, og jeg har også fikset litt her nede, for at det skapet her er jo et rent kaos 24-7. Altså, det går ikke. Og så har jeg gjort noe smart her, fordi altså, jeg vet ikke om dere visste, men disse skuffene under senga mi er seriøst så lange at de går helt inn til veggen der borte. Jeg har i hvert fall lagt noen ting oppi her. Så jeg har de goodiebox-boksene her, og den er veldig enkelt å organisere. Altså, her ser dere litt. Så her, nå kommer... Altså, nå exposer jeg hele skuffen min. Her er sexboksen min. Nei, vet du hva? Hva er fleit med det? Look good, feel good. Her så har jeg litt forskjellige glidemidler og sånn som jeg har fått fra RFSU. Fordi jeg vet ikke om dere vet, men jeg er ambassadør for dem. Glidemiddel og orgasmekrem og sånt. Kondomer, ja. Du vet alt man trenger i en sexskuff. Og så under der så har jeg alle medisiner mine i den boksen her. Og så har jeg da funnet to svære søppelposer med klær og sko som jeg ikke trenger mer. Og før noen kommer til å spørre, så selger jeg ikke klærne mine på Thai, så jeg kommer heller ikke til å sende klær til følgere, eller jeg kommer ikke til å selge klær, eller sende, eller noe sånt til følgere. Bare på grunn av at jeg gir klærne mine til Fretex og sånne type organisasjoner. Sånn at jeg vet at klærne blir, altså, kommer til et sted hvor noen trenger det skikkelig. Og ikke bare fordi folk vil ha et par nye sko. Jeg har alltid syntes det er veldig viktig å gi det jeg ikke trenger til folk som trenger det. Og jeg har sagt det her veldig mange ganger, men jeg får fortsatt masse spørsmål om jeg kan selge klærne mine på Thais. Og jeg velger derfor ikke gjøre det. Så det er derfor jeg gjør det sånn. Men nå tenkte jeg bare å gjøre litt hjemmetrening. Jeg gidder ikke å filme det nå.
hvilke programmer jeg bruker når jeg trener hjemme, sånn. Jeg følger andres programmer, og nå driver jeg og tester ut Chloe Things. Er det ikke det han heter? Chloe Things. Så jeg følger bare de 2 weeks shred challenge. Nå har jeg gjort det, her er andre dagen. Jeg har følt videoen hennes før når jeg bare søkte på YouTube, men nå har jeg liksom... Jeg har liksom bestemt meg for å prøve det ut, så jeg vet ikke hvordan det kommer til å gå. Jeg pleier egentlig ikke å trene hver eneste dag, men det er jo sånn der jeg får ikke noe rest day før søndag, ser det ut som. Nå skal jeg i hvert fall bare laste opp en video, så etter det skal jeg dusje. Skal jeg egentlig bare dra til Milda og Simon og finne på noe? Flytter du litt på nå? Ja, flink da. Neste kokke da. Noe å filme da. Jeg filmer hver dag. Godvær på godmora. Sjø. Å, koser seg. Godvær på godmora. Nå er det søndag klokka... Fy faen, den lille dotten her. Nei. Det syns jeg må...